Ny finale. Jenter 12 denne gangen. Det Njord mot Bjørndal. Bygner monolitten, unnskyld. BMIL. Spiller 2 ganger 15 minutter. Og der det gjennom, og det mål! Det kampen første scoring av Njord. Spill nummer 33. Hun står ikke her, faktisk. Jo der, Unnskyld. Filippa Holm. Mosåne. Som starter med kampen første scoring. Der det teknisk feil. Og der Njords ball. Der godt spill. Ruller godt. Høyt tempo så langt i kampen. Det en god finte. Det skritt. Og det Bøyne monolittens ball. Njord spiller veldig fartsfull angrepsomball. Med mye passninger og pådrag. Ligger også litt offensivt i forsvar. Ligger en 3-2-1 formasjon. Der fortsetter å spille. Spilt en god del nå. Snart passivt, men der det mål. Nei, det Tramp. Tramp nå. Njord kjører etter. Det skudd, og det mål! Njord spiller nummer 39, Vilma Seimgren. Hennes første scoring nå. Njord går opp i 2-0-ledelse etter kun 2 minutter spilt. Spiller veldig mye på høyre siden her nå, men der får de ventballen. Tilbake på høyre siden. Pass utover banen, men velger jo fortsatt å gå innover. Det veldig bra forsvar av Njord, tetter veldig godt på særlig høyre siden. Der får de også brutt i spillet. Står veldig bra i forsvar av Njord. Det passivt spill. Der kommer et skudd, og det redning. Redning av Njords Ella Knudsen. Hennes første redning. Beklager litt tekniske problemer. Det unge rekrutter. I det Njord skårer nok en gang, men nå var det Leona Berge, nummer 41. Vi setter hennes største scoring. Spiller veldig bra forsvar av da. Ute og irriterer hele tiden. Virker ikke som det noe særlig plass for Bjørndal, men der får det et slikast. Nok et brudd i spillet da. Ligger ute i en sånn formasjon, så ønsker du gjerne å stresse motstanderen. Virker litt som at vi har fått gjort det nå i starten. Bra takking også av Filippa. Det passivt nok en gang da, kommer skudd fra den skjeventer skytteren. Og det mål for Sofia Høst. Hennes første år i BMIL, som er første scoring. Reduserer da til 3-1 med et veldig godt skudd. Et kryss mot venstre, og det veldig bra skudd av nummer 41, Leona Berge, hennes andre scoring.
Spiller ut i kanten, kommer innover i banen. Og prøver fint utover igjen. Får frikast. Da forsvarer han Jordan nok en gang i natt. Hjelper hverandre hele veien. Spiller veldig bra forsvar da, er ute og takker hele tiden. Veldig bra forsvar her også da, men der kommer de gjennom, det er nok en gang da. Nummer 44, Sofia Hest. Hennes andre scoring. For denne, i denne finalen. Reduserer han til 4-2. Det er hun og Leona Berge som har skåret to veier. Spiller bra her nå, ruller bra en Njord. Får ballen videre, trekker på seg og spiller videre. Leter etter en god sjanse. Ut til høyre kanten, og det er scoring! Nummer 33, Filippa Holm. Mosane. Mosane. Unnskyld, jeg uttaler det feil. Det er litt utydelig på kamprapporten her. Hennes andre scoring også da. Og øker ledelsen da til 5-2. Skåret fem mål på seks minutter, det er ganske bra av Njord. Spiller fartsfylt, og målet er godt å se. Bjørndal virker ikke helt som at vet hvor det skal gå når Njord spiller såpass bra forsvar. Lager nok et frikast der da. Det er bra forsvar, altså. Låst ned mange ganger her nå. Der er det nok ingen passivt spill. Der er det et skudd, og det er like over fra nummer 83. Malena Dutrøy Åsen. Spiller her da, mye bevegelse i Jokhus, men der får Bjørn BMIL ballen. Hun beholder også ballen, det var fot. På Ylva Steingrønn. Prøver å kjøre med Målgrønn da, BMIL. Snurrer rundt, og det er kantskudd, og det er stang ut, synd det fra nok en gang da, Marlena Dutre Olsen. Bytte da for nå, det kommer nummer 32. Jenny. Gjøre sånn. Et godt skudd Angela fra Leona Bergen. Skår to allerede. Det var like før. Der også da får de frikast og brud i spillet her. Tøft i forsvaret han gjør. Ser ut som har litt vondt her også. Men sier det går bra, så da går vi ut fra det. Offensive formasjonen i forsvaret funket bra. Klarer ikke helt å... Der var det en åpning, men det er en bra redning! Havet! Njords keeper! Ella Knudsen!
Hennes andre redning. Kun skippet inn to mål også. Det bra start for keeperen også. Prøver også å be Miel å legge seg litt fram med en som ligger fremme litt i 5-1. Dirkerson. Eller ikke, eller ikke. Overlådde 6-0. Det ikke noe særlig fart på målet her, synes jeg. Har litt mer trøkk mot målet, har vært fint. Kommer helt ut der da, kommer en overgang og en ny overgang. Der kommer de på. Det skritt. Teknisk feil av Jenny Bjørnsson. Kun 4 minutter igjen å spille da. Og det er Njord som leder 5-2. Stått veldig bra i forsvar da, kun slippet inn 2 mål på 11 minutter, det er veldig bra. Det er fremme og irriterer hele tiden. Der kommer en kant over. Det er litt kaos nå, men der er hun igjennom, og der må være straffe, ja. Og 2 minutter da, utvisning på spill nummer 41, Leona Berge. Der var altså nummer 81 igjen. Der er mål for Ragna England. Det er veldig bra skudd til Ørlegger og Neda. Prøver å rulle helt ut i kanten, men kommer tilbake igjen. Ut. Og det er en godt forsøk. Spiller mye på høyresiden nå da. Der prøver han å gå igjennom, men det er tett der. Det er mer som bra forsvar, begynner å komme nærmest seg passivt kanskje. Der kommer armen. Og det er fri brøyt. Teknisk feil la igjen. Det er BMJs ball. Det er ganske mye. Der var det plass, ja. Og det er spill nummer 81. Ragnar England sitt andre mål. Utlengen er til 5-4. Og det har snudd fort her nå. Nå er det bare ett mål som skiller lagene. Og kun 10 sekunder igjen av utvisningen. Det er jo altså en mann mindre, og det har BMJ brukt godt. Der er de like mange. 6 mot 6 igjen da. Den kommer av Jenny. Unnskyld, Luna Berger. Der er det breit, mener jeg. Teknisk feil på Luna Berge. Men det er bra hun prøver å bryte gjennom der. Så Ulo føde seg, men bra forsvar av BMJ. Etter denne kampen da spilles altså Jense 13-finalen, så er en kast og skasse opp, Følg med på den også. Det er en god finte, innspill, og det er faktisk mål også. Grensen til kampen får altså mål da, spiller nummer 64, Signe Willund. Hennes også første, og det er 5-5 igjen. Og BMJ har tatt igjen Njord. Det er et skudd, men det er en god redning av.
Maybe I'll just keep it. Keep it. Der første omgang over. Og vi straks tilbake med andre omgang. Andre omgang. Andre omgang. Og det bra skudd av Demi Bing. Husås. Første scoring. Veldig bra skudd. Og der tar faktisk BMR ledelsen for første gang. I denne matchen. Bra redning av en, og et enkelt godt innhold, men det ble keeperen som vant den duellen. Og det bra innspill. Og det nok en scoring av scoring av England. Toppscore i matchen med en tre mål. Og da stopper litt nå for Njord. Har ikke skårt på en lang stund nå. Og der er altså Bygde Monolisen i en to måls ledelse. Da våkna også fansen til BMR. De heier fra laget til forhåpentligvis en seier for dem, da. Der kommer de inn. Og der god redning med igjen. Og der tramp, så det er Nordsball. Får en ny sjanse, da. Spiller fint her da, der får de faktisk brøyt. Den med feil sperre lurer jeg på. Og det er BMRs ball. Nytt innspill. Utspill. Og tramp. Synd det er av...
Kensa Sumi Bondai. Åh, det er like utenfor, ja, det er egentlig et hardt og godt skudd av Leona Verge. Skyter bra denne jenta. Åh, det er egentlig et bra forsøk, men det er bra forsvar. Får en finger på den passningen som Jassen kommer rett inn til keeper. Og de kjører rett i kontra. Og de ruller på, ut til kanten, dømmer faktisk feil, sperrer igjen. Mener hun bruker armene da. Fortsetter å ligge offensivt av Njord. Prøver å stresse. Og der får de også låst ned. Åh, det er bra fint. Det var egentlig et godt skudd å få faktisk en frikast. Men de dytter unna i skuddøyeblikket. Åh, fantastisk skudd av Jenny Bigghus og Sønnes andre skåring. To braker av langskudd nå. Og de øker til en 3-mål-ledelse. Åh, det er bra redning der også. Nå er det BMIL som har momentum, og det er de som styrer kampen. Njorda hadde litt stang ut i dag og bommet på et par skudd. Og det er bra innspill. Og det er nok en gang altså. Ragna Engran, hennes fjerde mål. Det er nok en scoring fra Njord da, med Maja Torstensson, hennes første. Hun spilte 6 minutter, og stillingen er nå 6-9. BMIL har fortsatt en 3-målsledelse. Der er det bra forsvar, få ballen. Kjører etter. Satser alt der, får ingenting, og det er en bra redning. Det er altså Ragna Engeland, BMILs tidligere linje, som har leder på toppskårlisten så langt. Hennes 4 mål, der er det innspill nok en gang da. Forkert vent opp der da, Kristiania Isaksen. Åh, det er bra redning da, Vedlag. Hennes tredje redning da. Det er nok en redning da for BMIL.
Gått bra den keeperen da. Og skyter der, men det er en redning på alle siden også, Ella Knudsen da. Siram. Nok en teknisk feil da, Fjern Jord. Ballen er ute, og det er Njords ball. Trykker etter. Og det er straffe og utvisning på nummer 67. Klara Magnusson. Kampens første utvisning altså. Og der er Filippa Amut. Der er kramp og redning. Gått veldig bra altså. Med mer skipper. Reddet mye nå. Tramp. Fortsatt 6-9 altså. Nå er det bare 5 minutter igjen å spille. Nå burde Njord klare å hente igjen litt på ledelsen. De er en av mer. Unnskyld, en jente mer. Siden 50 spenner en av utvisningsperioden. Da blir det skritt. Og det er et brakjørtskudd altså. Bra Jenny Binge ut av seg ut tredje nå. Skyter veldig bra den jenta. Limt i gang størleggeren til alle skudd. Der er de like mange også. Ut i kanten, og det er redning igjen altså! Det er redning igjen! Gått veldig bra! Det er også bra spilt av Njord. Få fram høyreklappen ut igjen, bra der! Snappe den ballen, men får en innspill i linje, og det er bra redning igjen da. Det er en god redning, altså på andre siden. Spente redning. Da snapper BMI-en ballen. Løper etter. Spiller inn. Og det er frikast.
Bra, bra. Jenny Bing hos oss. En utrolig bra match. Tennis fjerde deler altså toppskårelisten med.